Neste del av Åpen post innspilt av Norsk Radiologisk Forening, og deres nestleder Victoria Posniakova skal snakke om nasjonale retningslinjer som driver for økt forbruk av radiologiske undersøkelser. Og vær så god, Victoria, da du på. Tusen takk. Nå skal jeg dele skjerm. Hei, jeg heter Victoria Posniakova, og jeg radiolog og skal snakke om nasjonale retningslinjer som driver for økt forbruk av radiologiske undersøkelser. Hvorfor bruker vi retningslinjer? Vi gjør det fordi vi mener at de er gode. De er gode for våre pasienter, fordi de skal bidra til at omsorgs- og helsetjenestene skal ha god kvalitet, at vi ikke har noe ønsket variasjon i tjenestetilbudet, og at vi gjør riktige prioriteringer. Når det gjelder prioritering i helsetjenesten, er det tre store gruppekriterier som gjelder, og det er nyttekriteriet, ressurskriteriet og alvorlighetskriteriet. Med andre ord, jeg skal bruke retningslinjer for å påvise en alvorlig sykdom så tidlig som mulig, med minst mulig ressurser, og slik at på slutten skal det øke overlevelse for min pasient med god livskvalitet. Dette er teorien, men hvordan funker det i praksis? Her er det et eksempel på en studie på screeningsmetoder og nytte av dem, screeningsmetoder for brystkreft fra Nederland. I 24 år av screening for brystkreft var det funnet ingen signifikant reduksjon for incidens for alvorlig sykdom. Screeningen har bidratt på 5% reduksjon av mortalitet, som kunne vært på 28% hadde vi konsentrert oss på behandling og ikke på screening. Og en tredjedel av brystkreftdiagnoser hos kvinner var overdiagnostisert. Så dette viser at retningslinjer egentlig ikke svarer på alle spørsmål vi lurer på, som er nemlig disse. Hvis jeg skal nå bruke retningslinjer for å påvise en alvorlig sykdom, hva slags sykdom er det snakk om? Hvilken stadie er det snakk om? Skal jeg fange opp en alvorlig sykdom, eller er det snakk om karsinom in situ, for eksempel? Hvor tidlig skal vi detektere det? Og for hvem? Skal jeg begynne med et pakkeforløp for en 90-åring med mange andre komorbiditeter? Og hvis ja, hvilken modalitet skal jeg bruke, hvor ofte, hvilken protokoll, skal jeg bruke kontrast eller ikke? Hvis jeg skal øke overlevelse med disse retningslinjene for pasienten, er det noe som er vitenskapelig dokumentert? Hva er det kost og nytte av det? Og så er det et spørsmål som retningslinjer ikke svarer på, og det er nemlig hva som skjer etter diagnosen er etablert og oppfølgingen er oppfylt. Hva gjør jeg når jeg er ferdig med den pasienten og skal begynne på nytt? Er disse retningslinjene oppdatert? Er det noen som er ekskludert? Eller er det noen som er inkludert? Så dette viser at problemet er sammensatt. Hvem skal ta skylden for at vi har overforbruk av radiologiske undersøkelser? Er det en pasient? Pasientens rettigheter er styrket nå, og dette ofte fører til defensiv medisin. Pasienten er opplyst på sine rettigheter, og så googler seg frem til symptomer som kan være potensielt en alvorlig sykdom. Vi har også tilgang til helseopplysninger til alle retningslinjer og alle pakkeforløp som vi har. Og det er også økende kommersielt tilbud, såkalt helsesjekk hos de private, for eksempel ultralyd fra hodet til tå, uten at den type undersøkelsen er godt dokumentert. Hva med henviser? Vi røntgen legger ofte klage på kvalitet på henvisninger vi får. Erfaring også er, har noe å si, hvis det er en uerfaren turnuslege på legekontor. Selvfølgelig terskelen for å henvise bare for å sjekke litt for sikkerhets skyld er mye større enn hos en erfaren fastlege. Og dette fører til opportunistisk screening, eller såkalt screening uten dokumentert nytte, og kunnskap om nytten av denne er lav. Også ideelt sett henviser skulle få god kjennskap til alle retningslinjer. Men når jeg henviser og leser retningslinjene, for eksempel jeg skal henvise pasient til oppfølging for malign melanom i genitaltrakt, noe som også kan skje. Og her står det at jeg skal kontrollere pasient med positiv sentinel lymph node jevnlig, enten ved CT eller ultralyd. Men nå sitter jeg på fastlegekontoret og tenker meg, er det CT eller ultralyd skal jeg henvise den pasienten til? Så går det videre på malign melanom i øyet, og så skal man ta ultralyd av lever hver sjette måned i 10 år.
Og dette en undersøkelse som har positiv prediktiv verdi på 55%, som skal kompenseres med CT og MR. Så det betyr at jeg som røntgenlege skal ta ultralyd 2 ganger i året i løpet av 10 år. Og så hvis jeg finner noe som jeg usikker på, det skal generere flere CT-bilder, og så kanskje flere MR-bilder, og så kanskje biopsier. Og i samme retningslinje står det at i dag finnes det ingen prospektive studier som dokumenterer nytten av rutineoppfølging av pasienter med okulært melanom, og derfor det heller ingen internasjonal konsensus om hvordan slike pasienter skal følges opp. Så dette viser at selv om jeg som klinviser har lest alle retningslinjer og har kjent meg kjent til alle fagforløpene, det fortsatt uklart for meg om den retningslinjen har noe nytte for min pasient, og hvilken modalitet skal jeg vise til. Hva med radiolog? Det finnes store regionale variasjoner for bildediagnostikk. Har et eksempel på CT-undersøkelse for hodet. For Norge og Helgeland så tar 160 CT-kapper for 10 000 innbyggere, mens Bergen tar 37. Så det jo stor variasjon, og det noe galt her, og noe som må gjøres noe med. Gjentatt undersøkelse også et problem for oss, og økt forbruk av CT og MR som genererer incidentalomer, eller såkalt tilfeldig funn. Hvis jeg røntgenlege oppdager en knytte på en CT på aorta som tatt, så må jeg egentlig følge mine retningslinjer, og må jeg anbefale noe til fastlege eller til kliniker fra sykehuset og generere flere bilder. Vi røntgenlegen også får dårlig tilgang til tidligere undersøkelser, som vi må bruke tid på å hente de fra andre sykehus, fra de private, og for oss det lettere å ta et bilde til. Også radiolog generelt bidrar i overforbruk av røntgenundersøkelser som ikke indisert. For eksempel, hvis vi mottar en henvisning med manglende informasjon, 15% av oss ikke henter flere opplysninger, allikevel det 56% av pasienter får en time. Hva med økonomi? Vi vet at behandlingen blir dyrere og dyrere, og det betyr at hvis det dyrt, da skal det være godt dokumentert at det nytte av den metoden. Og det øker vekten for diagnostikken både med tanke på diagnose og oppfølging. Aktiviteter skal være lønnsomme, så vi skal foretrekke ultralyd framfor CT og CT framfor MR, uten at dette vitenskapelig dokumentert. Økonomi dreier seg om penger og behov for målbare resultater. Ikke alt kan måles i kroner, for eksempel psykisk påkjenning for en kvinne som har vært på en biopsi på en såkalt brystkreft som var egentlig overdiagnostisert. Hvis retningslinjer fører til så mange undersøkelser som egentlig kanskje ikke nødvendig, skal vi bare slutte å ta bilder? Noen ganger svaret ja, det kan vi gjøre, så dette en eksempel på vellykket eksklusjon. Vi har fått nasjonale retningslinjer nå for tikkterm i 2020, og hvis vi sammenligner de med de fra 2017, ser vi at vi tatt masse ultralyder lever med kontrast hver 6. måned. Nå den ultralyden helt borte, så nå tar vi ikke lenger det. Så vi har redusert antall bilder vi tar, så vi tar CT lever og abdomen og CT lunger, og også antallet av disse undersøkelsene nå redusert, så denne og denne også borte. Men det klart at vi kan ikke bare slutte å ta bilder, så det tar to til tango, og med dette mener jeg at det må være flere aktører som skal snakke sammen, slik at dette problemet skal være løst. Og på en side kan det være en radiolog som skal kommunisere bedre med henviser. Det skal være intern kvalitetssikring på avdelinger med tanke på hvordan vi prioriterer henvisninger hver av oss, hvilke undersøkelser vi tar. Protokoller i helseforetakene skal være standardisert, og det noe som vi egentlig ganske flinke på, så det mange arbeidsgrupper som allerede jobber med det. Radiolog skal inkluderes i referansegrupper, noe som mangler hver dag. Vi skal ha felles IKT-system og minimalisere ressursene som brukes på leting etter tilfeldig funn. På andre side en kliniker. Han skal være tilgjengelig for radiolog og øke kvalitet på sine henvisninger og også være oppdatert. Det også mange henvisere som mener at det litt lettere for dem med klinisk beslutningsstøtteplattform og sjekklister, slik at de kan velge riktig, eller kanskje ikke velge noe hvis undersøkelsen ikke indisert. Og selvfølgelig det også veldig viktig å følge alle retningslinjer bak forløpene, men man skal være kritisk til det man velger, og ha individuell vurdering til hver enkelt pasient. Hva med system? Systemet kan bidra med såkalt disinvestment, så det betyr at vi slutter å ta
undersøkelser som kanskje utdatert, eller bruke metoder som utdatert, som kan fases ut, eksempel ultralyd lever. Hvis man skal innføre nye screeningsmetoder, nytte av disse skal være godt dokumentert, og skal utprøves først på lokalt nivå, der lokale forskjeller skal vektlegges. Systemene også skal oppdatere sine anbefalinger regelmessig. Det er også viktig å få støtte til finansiering av uavhengig legemiddelforskning, spesielt når det gjelder kostbare medikamenter. Og så til slutt er det pasient. Pasient også kan bidra med opplæring, med å være med på veiledning, opplæring og opplysningskampanjer om pakkeforløpene, og være opplyst om hva det egentlig er, og hva slags konsekvensene disse pakkeforløpene er. Også det er viktig å redusere antall helsesjekk uten at de har, som ikke har vitenskapelige begrunnelser. Med dette kunne jeg avslutte her. Nå skal vi snakke masse om billeddiagnostikk og retningslinjer. Men når det gjelder to og tango, er det siste lille ingrediens som må være på plass, slik at det hele prosjektet skal være vellykket, og dette er en gnist. Og gnisten er noe som er egentlig usynlig på første blikk, men som har stor betydning. Og min gnist er de private. De private har utfører 65% av MR-undersøkelser i landet og 30% av alle CT-undersøkelser. Så 90% av henvisninger til de private kommer fra fastleger og eksterne spesialister. De private også mottar flere henvisninger og bruker dobbelt så mindre tid for å vurdere de. Så det betyr at helseforetakene de skal følge opp kvaliteten på tilbudet de kjøper hos de private. Fremdeles er det ingen av helseforetak har kontrollert behov for utført undersøkelse, og den kontrollen er stort sett tilleggsbasert. Så hvis de private er en skilde av såpass mange undersøkelser, skal de være standardisert, i hvert fall i samme helseforetak. Det skal også være et system for kommunikasjon mellom de private og fastleger, og de private og sykehusene. Private skal inkluderes i referansegrupper, og det skal være en overordnet kontroll av markedsføring ved helsetilbudet. Og når den gnisten er på plass, da kan vi begynne å dra konklusjoner. Og kort fortalt, min konklusjon er at det er uetisk å ta bilder av andres rik for å dekke sin egen. Vi vet at nasjonale retningslinjer er et problem, og det fører til økt forbruk av radiologiske undersøkelser, og det er et sammensatt problem, og flere aktører som bidrar, og det er et potensial for forbedring. Så vi skal følge retningslinjer, vi skal bruke pakkeforløp, men vi også må tenke at vi har en pasient foran oss, og vi må gjøre en individuell vurdering og avveying av nytt og kost for det pakkeforløpet og for den retningslinjen for hver enkelt pasient. Med dette ønsker jeg å si tusen takk for oppmerksomheten. Det var det jeg hadde.